Regjeringen ved kommunal- og arbeidsminister Sigbjørn Gjelsvik fra Senterpartiet har nå nedsatt et utvalg som skal se på hvordan kommersielle aktører kan fases ut av ulike velferdstjenester og legge fram en egen nullprofittmodell for hver slik sektor. Hans Inge Myrmål, du sitter for Senterpartiet på Stortinget. Vil nå Senterpartiet avvikle privat omsorg? Nei, da vil vi ikke. Men da vi vil, da er at vi vil ha sterkere politisk styring og kontroll over helsetjenesten. Og da er det grunnleggende inn i mye av vår tilnærming i disse spørsmålene. Og så skal jo da dette utvalget se på en rekke moment innenfor den kommersielle sfæren. Og da ønsker jeg velkommen i dag å gi oss ny kunnskap. Og så får vi ta de politiske vurderingene etter da er klart. Men for vår del, og da vil vi stå seg det private, altså både ideell og kommersiell sektor har jo levert helsetjeneste over lang tid i Norge. Og vi ser ikke noe exit av det i hverken i denne perioden eller i overskuelig fremtid. Tode Wilhelmsen Trøen, du representerer Høyre på Stortinget og leder i helse- og omsorgskomiteen. Ser du det samme som den nyansen som Senterpartiet her ser, at de vil ikke avvikle privat omsorg? Altså, det må jo Senterpartiet svare for selv, som faktisk har satt ned dette utvalget som skal se på hvordan man kan fase ut. Så det er jo et veldig sånn tosidig budskap her. Helsetjenesten er den mest regulerte kanskje tjenesten vi har, hvor staten har full kontroll på bruk av offentlige midler. Og så har vi et samarbeid og et mangfold gjennom at private og ideelle har levert helsetjenester i mange år. Og så er det altså sånn at man kan ikke på den ene måten si at man utreder å fase ut kommersiell virksomhet, og på den andre siden si at vi er veldig glad for at dere er der for å hjelpe oss, avlaste oss, være beredskap og gi tjenester sammen med det offentlige. Her må man egentlig bestemme seg, og med de utfordringene vi står foran fremover, aldrende befolkning, vanskeligheter med å skaffe nok helsepersonell, vanskeligheter med å møte de behovene, så kan vi ikke fase ut den delen som er med på å være en støttepilar for den offentlige tjenesten. Men for Høyre er den offentlige helsetjenesten viktig, og at du og jeg skal ha offentlig betalte helsetjenester. Hvem som leverer, bryr ikke folk seg så mye om, bare man får hjelp. Dere vil jo også avvikle fritt behandlingsvalg. Skjønner du at bransjen og mange i befolkningen nå ser at det er et mønster hvor man ser på at dette er en bransje som går mot en styrt avvikling? Nei, på ingen måte. Men nettopp når det gjelder, sånn som Tone her legger til grunn, at den har full kontroll og har tydelige rammer. Nei, vi har ikke, fordi fritt behandlingsvalg er jo faktisk den ordningen som gjør at staten ikke har kontroll over ressursbruken. Så derfor har vi gått inn for å avvikle den ordningen. Og derfor så vil vi finne bedre løsninger sammen med helseforetakene i veien videre. Og dette er en viktig del av, og det er å sikre et eierskap, et tydeligere eierskap og styring over helsetjenesten. De som vi har snakket med flere som har brukerstyrte assistenter, BPA-ordning og rus og psykiatri, hvilke signal vil du gi til brukerne? Bør de være redde for å flykte for at de mister sin private leverandør og må over på offentlig tjeneste? Nei, jeg vil si da at i fellesskapet så skal vi løse oppgavene som, dette har Stortinget tydelige både prioriteringskriterier rundt og målsetninger for. Så må vi ta detaljer, men det skal ikke være noe tvil om at de som har behov for både helsetjenester eller annen assistert samhandling skal få hjelp. Og vi vet jo i dag, bare ta kommunelandskapet, det er jo ingen i kommuner i dette landet som har privat nekt for å hente inn tilbyere fra privat velferd. Så alt, altså rammebetingelser for privat velferd vil være til stede i Norge, og vi er ikke et parti som skal avvikle eller unndra den muligheten. Det tyder på at det danner seg et kraftig politisk skille, som vi kanskje ikke har sett i Norge på veldig mange tiår, innenfor helsepolitikk. Hva mener du om det? Ja, det er helt åpenbart. Altså, vi har jo nå fått en regjering som har en veldig fiendtlig holdning overfor private.
faktisk også ideelle, for gjennom fritt behandlingsvalg som nå avvikles, så det jo ikke sånn som Hans Inge sier, at de samme leverandørene skal fortsette å levere. De leverer i dag offentlig helsetjeneste gjennom fritt behandlingsvalg, godt regulert av staten. Det staten som godkjenner, det staten som kontrollerer. Det hjelper jo ikke at Senterpartiet reiser rundt til mange av disse aktørene og sier dere kommer til å levere videre, når helseforetakene ikke inngår avtale med dem. Vi kommer til å få store utfordringer. Det veldig sterke signaler fra denne regjeringen om at driver du privat, så har vi på en måte ikke bruk for din kapasitet, din kompetanse i årene fremover. Det bekymrer meg, for skal vi skape en helsetjeneste for alle, så må vi bruke alle gode krefter. Nullprofittutvalget skal legge fram sin utredning og sine råd til regjeringen i 2024. Debatten kommer definitivt å holde seg gående fremover da. Tusen takk for at dere var med oss. Takk.